jævlig vrient å se på en video som... Nei, det ser så jævlig rett ut. Jo, men det, vi gjør jo ikke sånn som de gjør på video, sikkert. Hvis jeg... Hvis jeg velter... Det virker jo ikke naturlig å gjøre sånn. Jeg må tenke hva som skjer hvis jeg ligger opp ned, da. Og så skyver jeg ned sånn, da skyver jeg meg jo selv ned, da. Hvis jeg ligger opp ned, da blir den åra være sånn. Når jeg skyver ned da, så skyver jeg meg. Hva blir det? Nei, det må bli opp. Hvis jeg ligger på hullet, så gjørs. Du er sikker på at du gjør et eller annet med hoftene? Vrir i noe på kroppen eller noe sånt? Ja, det skal jeg liksom bruke på hoftene til å... Og noen bruker ikke året i det hele tatt, da er det bare med hendene. Jeg tror jeg skal gjøre det uten hendene, uten året i alle. Da prøver jeg. Den veien da. Ja, hvis jeg ligger bak det. Når jeg er under, så gjør jeg sånn. Hæ? Jeg tror det er jævlig rett. Jeg er sikker på at du finner en ferdig på 40 kilo, så du ruller deg som faen. Ja, det er det faen da. Ja. På YouTube? Ja. Ja. Det har ingenting med krefter å gjøre, det er teknikk. Teknikk. Rein teknikk. Ja, det kan gå til. Vi på en måte jobber motsatt da. Bare slett. Ja. Men, enten er det at vi gjør det for tidlig eller et eller annet sånt nå. Ja, prøv helt rundt da, skal jeg da prøve å se. Nei, jeg må vente til å ligge og ikke helt rundt. Nei, skal jo bare være så jævlig. Thank you.